Sorry, Oh, no, I fucked it up, told them. Russia led, midden. There they are. Okay, so I'm midden now. Revealing area. There they are. Right here. Ja, ah, vi er på samme lag, ja, okay. Men, gikk jeg akkurat på swap teams, eller? Wow. Nå er faktisk uten drøft her. Ok, vi kan stå der igjen. Jeg står helt i midten. Jeg står i midten. Ja, du står i midten. Jeg står helt i hjørnet. Nei, det er helt hjørnet, crouch. Jeg står i midten nå. Nei, men så i hjørnet. Så i hjørnet, nå er jeg i hjørnet. Å, crouch. Takk.